Da første helga i Førde unnagjort. Vi dro ut en fredag efter halv fire cirka. Vi hadde ikke hund denne gangen, så det ble Katrine og Sunniva. De gjorde drivjobben for meg og Ørjan. Og de fungerer like godt som hunder, det. Det kom det var fire dyr i jaget. To kom innom posten, som vi snart ser på klippet her. Og to fjorddyr, halvannetåringer. Først er kolde, og så en liten svisbok. Så kos dere med en liten filmsnutt. Skål! Det en liten rakkar som ligger her. Superjager nummer to. Ja, akkurat ikke akkurat storbok, men... Hvem sier Sunniva? Bok er bok. Da håper jeg dere likte den lille snutten det ble. Vi satser på at det blir flere opptak resten av oktober, november, desember. Pluss kanskje også litt mer filming under jakta. Ses!